Skal vi gå opp der? Eller bort der? Ned til venstre. Eller ned til venstre, hva vil du? Ned til venstre. Ja, skikkelig lite strøm. På kameraet? Ja, den er røde. Og her kan du kjøpe så mye sånn turistnips du vil. Hei. Det var litt kul den der... Hvis jeg ikke hadde zoomet. Den er flekkende. Stjernefisk. Det er godt da. Hvor tidlig kom vi den første dagen? Kom hit fra... Til hotellet? Ja. 13.30. Ja. Og så bare gikk vi rundt i nærområdet. Ja. Og så langs banen og sånn. Og så kom vi bare tilbake hit og sovte meg, ikke sant? Så det var egentlig hele oppdateringen fra dag 1? Ja, ok. Og så dag 2, så våkna vi skamtidlig. Og så dro vi til Asakusa-templene. Og så så vi på sånne ting i nærområdet. Og så... Der var også ting ganske stengt. Så jeg vil tilbake litt, så vi kan se mer. Og spise street food. Og så skal du smake sånn red bean fishies. Selv om de ikke var så gode der i forhold til mange andre steder. Men de har dem der. Så med mindre jeg finner dem et annet sted, så skal du få dem fra. Jeg kan sponse dem i så fall. Eller kjøp en til meg, så skal du smake. Ok. Og så dro vi til Akihabara for å se på sånne anime-greier. Og så masse gater og sånn. Og så skulle vi egentlig lete etter en sånn skikkelig crowded, bråkete gate. Som vi fikk høre at vi trengte å høre telefonen for. Men det var ikke så bråkete, så vi må dobbeltsjekke at vi dro til riktig sted. Det har vi fortsatt ikke gjort, det må vi finne ut av. Men ja, det var veldig sånn anime-himmelopplegg, eller veldig mye weeb-ting. Og veldig mye sånn, er det arkadespill, eller er det bare sånn... Klo-maskiner. Hva kaller man sånne klo-maskiner? Klo-maskiner. Ok, det var masse klo-maskiner. Ja. Som virket skikkelig skam. Fordi man kunne ikke få noen av dem sånn ut som. Fordi sånn, de hadde ikke noe motstand. Og så... Men de så artig ut, og det hadde mye morsomt der. Så dro vi til Ginza. Og først gikk vi vel innom Nissan Leaf. Nei, Nissan. Bare Nissan. Og så hadde de sånn skikkelig kul kaffe der. Med sånne der bildeprinter. Det siste vi gjorde var å dra til Ginza, hvor det var sånn skikkelig rikmannstrøk. Hvor de bare hadde skamdyre merkebutikker, som vi ikke kjøpte noe på. Så det var litt gøy. Du er litt bustete som bakpå håret. Smule. Akkurat der til meg jeg synes kan gjøre det. Men jeg synes det er skikkelig fint. Synes sånn. Det var litt fungerende på TV. Ja. Det her var egentlig veldig litt sånn på sommeren. De var skikkelig søte. Jeg likte dem med Charmander. Litt grann alt. Ja. Det er skikkelig fint.
Så ser du bort det. Frokost. Lunch. Men jeg vil ha korn og sojamelk. Sojamelk? Peach water? Asch. Nei, Stine. De har selvet sånne smoothie og sånt. Ja, oi, smoothie. Eller light and sweet coffee. Ja. Men jeg kjøpte jo en jus derfra. Det var skikkelig nasty, så jeg litt sånn skeptisk på at jeg... Men hent etter sojamelk, og så hent etter kanskje noe mer korn. Nå tror du det er rett i kaffe med soja, for dette er langt. Du kan ikke bruke noe... Hva skal skje her? Det var mange køler. Vet ikke helt hvor skal vi. Hva står det i kø for, tror du? Thank you.